Halla, da jeg på vei til Gåsbu. Skal ha en økt med Johannes Viken der, og så skal jeg en tur til Hamar på åpningen, eller nyåpningen av en sånn rulleskimølle da. Så det blir dritkult. Jeg har ikke gått så mye på rulleskimølle før, men det noe jeg skal bruke nå i treningen en del fremover. Så. Da er han veien i hvert fall. Det var turtighet da. Ja, bra det. Det var bra. Så nå skal vi snart i hvert fall ned til Mølla. Ja, noen timer. Start klokka tre. Så da blir det Mølleøkt. Det blir gøy. Mm. Bedre i fjor enn du har året før også. Nå har du 6 partier. Hockey. Årlig tradisjon. Lille julaften. Da er det jul. Og vi har spilt... Laget ditt var brukbart. Laget mitt var ganske bra. Det siste laget var dårlig. Ja, det var et lag som... Det var kokoslag, men det var bra trøkk som vanlig, og så nå skal du til Lettov. Lettov, husk. Hva skal du gjøre der da? Tenkte å gå litt på ski da. Konkurrer litt, for å gå fort. Ja. Det er bra. Planlagt noen gode plasseringer, eller er det bare for å liksom få en tur, guttetur? Det er at dere drar på en guttetur til Lanzerheide, eller hvor dere er det skal. Ja, mest for å få managerplanen. Hva er det du vil ha svar på? Nei, jeg vil ha svar på hva vi driver med nå. Det julaften og fellestrening. Ja. Ja, det det. Jeg tror, altså, det er ikke overraskende for meg. Jeg har vært med på dette i 20 år. Jeg ser ikke at det noe... Jeg vil jo heller... Altså, dersom det ikke hadde vært trening, så hadde dere kunnet forklaring. Følge de som skal gå distanse, følger Skar. Vi går etter rang, da. Hvis det noen gærninger som ikke inn på noe hurtighet, så skal jeg prøve å legge inn noen drag på stadion. Ja, du skal ikke gå 5x3, du skal bare... Nei, jeg kjører mitt eget opplegg. Sånn har det jo alltid vært, det vet du. Klokka tre, det nyttårsaften. Jeg har vært og sett på raketter og sånn, og nå skal jeg til Sør-Korea. Så det blir en kul tur, men jeg tror jeg bare rapper det opp der, så ses vi sikkert på flyet, tenker jeg.